Vi skal nå se nærmere på låsesystemet til ProCity Electric. Først tar vi en nærmere kikk på nøkkelknippet. Her trykker du for å låse bilen, og her for å låse opp. Ønsker du å låse opp varerommet separat, kan du låse opp med denne knappen. Slik frigjør du nøkkelen for å skru på tenning eller starte bilen. Setet kan justeres i lengderetning med betjeningspanelet foran setet. Skal du justere rattet med tilt og teleskop, vil du kunne åpne og lukke mekanismen med spaken under rattet. Med setebenk på passasjersiden gir bilen komfortabel plass for tre personer foran, og siden gulvet er flatt, er det god benplass for alle. Det nedfellbare midtsetet blir til et anvendelig arbeidsbord, som passer for bærbar PC eller nettbrett. Du kan også få en god armstøtte med å ha dette nedfelt under kjøring. Brede og dype oppbevaringsrom i dørene gir deg plass til ting som du måtte ha for hånden. Oppbevaringsplass under midtsetet gir deg plass til det du ønsker å ha ute av syne. I tillegg er det smarte rom for oppbevaring i taket.